og feile og bli dement. Ja. Her har det vært, vet du. Som snekker I 8 år. Men drømmen om å bli politi har jo vært der da. Så ble det en del kamerater med og kjenninger som ble politi og fortalt litt om yrket da. Som gjorde at jeg bestemte meg. Du vet ikke hva som skjer når du kommer på jobb. Du vet ikke hva du skal jobbe med. Hva slags oppdrag du får. Det mye variasjon I yrket her, og det jo det som frister, samme som snekkeryrket, og at det litt forskjellige dager, og så du får utfordre deg selv litt I begge yrkene. Det en 76 år gammel mann som savnet fra et aldershjem, dement, ikledd rød genser, tøfler, det gjort. I høy som cirka, smålubben. Helt savnet for en. Sist sett for en time siden. For mange meldinger om savnet personer fra aldershjem. Ofte så går de ut I tøfler og skjorter bare. Hvert år så omkommer det jo mange demente på grunn av det alt dem. Går seg bort og vi ikke finner dem. Det som enklere på dagtid når de forsvinner til, det jo det at vanlige folk stopper og stusser litt rann på. Ikke sant? Så det litt rann mindre sjans for at man får hjelp av dem. Nye folk ut. Den som ut når full, så det lenge merket det. Hva skal jeg fant av meg? Jeg har kommet litt sånn hakket inn, men har dere påtroffet riktig mann? Ja, men da... Ja. Hallo? Ja, hei du. Ja? Ja, da har vi funnet I en patrulle som fann den her. Ikke så langt unna. Har funnet? Ja. Å, herlighet. Jeg kommer en gang ut. Ja, gjør du det. Ja, da... Nei, han var I rundkjøringen med S-son der her. Vi har en patrulle som I kontakt med dem, har så operasjonssentralen vår, så de I kontakt. Hva han I form da? Nei, det vet jeg ikke. Jeg har ikke kjørt noe mer enda, men han hadde med seg en sykkel. Sykkel? Ja, så vet jeg ikke hvordan jeg har fått I det. Ja, han kan bli aggressiv og sånn. Nå kan han det, ja. Her bor du, vet du. Hei, Nå på feil og blir dement. Ja. Hva fint prate. Så det noe med det også, vet du, at det føles uvant sikkert her da når det vant med å dra hjem, så. Ja, jeg gjør det. Ja, men jeg kjenner ikke at da. Nei, det ikke så godt, vet du. Nei, da. Det ikke så godt, det sant, ja. Jeg kikket på Rosenborg-kampen I søndagskvelden, ja. Det var 3-0, du ser på det. Nå en var det trygge. Trygge hender. Ja, du. Ja, kan vi vente. Ja, litt av fint sengen, da. Ok. Den greia, ja. Ha det godt. Ja, hei. Ja, ja. Nei, men det var... Det her ikke godt, da. Kjapp løsning på det. Men med bekledning av det her, hvis det har blitt bekledning I natt, så dere kan jo bli beskatt. Ja. Ja, Arne har holdt på med hund, og I alle fall I
10 år og oppvokst med hund og trives veldig godt med å ha det som en god kollega. Står utenfor en eller bortenfor en bensinstasjon og ble kontaktet av en ansatt der da. Hei. Ringte I går, det var med noen som hadde lagt opp en liten ask med noen der, ja. Småpenger. Hvordan har lagt det hatt? En liten ask med noen greier I vekskallen selv. Nei. Kan du ta på det? Ja, vi kan jo komme og se på det. Hva det? Lagt igjen noe med noe I noen som har I går, om å se hva han snakker om. Ja, det var en som... Ja, var noen som har... Ja. Åja. Oh, han ble til noen bass. Jeg sa det ikke var nedkatt. Akkurat, nei, for... Ja, men til politiet, det sto på fra... Nei, jeg skriver på. Ja, det du skriver på, det. Så det... Og kvitteringen her, da. Kvitteringen for å få... Ja, for det avvist, ja, så det noe handlet for det. Nei, men vi får undersøke litt og se hva det for noe vi har. Ja. Greit, takk så. Ja, hei. Jeg ga det ikke, altså. Jeg stoppet bare. Fant ikke noe spesielt? Nei, det var en kar som har mestet det her I går. En liten pakke. Så en litt sånn merkelig figur. Det spørs om det noe... Har du åpnet den, da? Nei, jeg har ikke gjort det. Jeg må gjøre det. Jeg jo så spent. Ja. Det jo snakk om pakke. Ja, alle satt spent. Nei, jeg tenkte jeg skulle vente så jeg fikk delt det med deg, da. Ja, det jo snitt. Du åpner for meg selv. Når du får en sånn pakke, så kan jo... Det kan være alt, det kan være ingenting. Vi har en viss formening om hva det kan være. Men hva det for noe? Hvor stort det som nede der? Så det jo litt artig og litt spennende å se hva som når du åpner en sånn pakke, da. Han vil være sikkert litt... Ja, han kommer seg rundt den igjen der. Skal jeg ha på munnbind, eller? Ja, jeg tenkte jeg skulle ha på meg gassmaske. Du kan være så greie å finne tak I den, du. Ja, jeg tror jeg skal gå bra, eller? Faen, hva det sånn? Oi? Det noen narkotikum, ja. Så vi får åpne og sjekke den og finne ut at det inneholder marihuana og amfetamin. Det var en som tappet noen peng. Jeg glemmer alle sånne ting. Kvart et gram for dere som bruker narkotika jo dyrebart, så jeg vil tro at det ble en dårlig kveld der. Nei, men det går an å få den til å... Gå tilbake på overvåkningen på et tidspunkt. Det noe eksakt tidspunkt, så. Jeg håper at den kvitteringen fører oss til en bestemt person. Ja, det sånn. Jeg har prøvd seg med å betale med kort, vet du. Så du klarer jo å spore opp eieren av kortet på dagtid. Så hvis du får både det og overvåkning, så det jo muligheter. Han blir vel kontaktet av en etterforsker, vil nok tro det. Nei, det noe genialt når de prøvde å betale med kort, da, vet du. Da. Ja, det vi jo tatt deg. Ja, det vi får det. Vært vidt at det har fått en innbrussalarm på sentralstasjon like bortenfor politihuset. Det kan være folk I bygget da. Det går alarm på flere zoner. Så vi kjører dit og flere patruller.
Da det første prioritet å få isolert bygget på utsida, så at du I hvert fall sikker på fra det tidspunktet vi kommer til stedet, at ingen kommer seg ut. Primæroppgaven til hunden, og det blir jo da å søke gjennom bygget for å se og prøve å finne person. Her ligger jo en bag nedpå. Vi synes jo selv at når vi kommer på stedet at vi såpass tett opp det tida alarmen ble utløst, at den burde vært I bygget enda. Og du går jo litt med sånn sommerfugle I magen, at du nå åpner døra her, nå står den der, ok, neste dør. Så du tar jo noen forhåndsregler når du går, I håp om at den kanskje der da. Men ofte da, så har vi erfaring med at de fortest mulig vil ut. Etter hvert så finner vi ut da, at personen har kommet seg ut. Og da har vi plutselig litt bedre tid. Da ikke nødvendig å storme gjennom bygget, men søke gjennom da, rom for rom, rett og slett. Og da fant vi omsider ut hvordan han kom seg inn. Det var brutt opp et vindu ved hjelp av et skrujern. Det noe vi må dokumentere med foto. Og så går vi gjennom, da har vi I hvert fall ruta hvem kommer seg inn I, og da kan vi pensle etter fingeravtrykk, fotavtrykk og eventuelt DNA hvis han har kuttet seg. Så det om å få søkt gjennom systematisk, og det klart du har jo alarmulinger som med oss og heve stemninger, kan du si da. Det jo ikke finne bekjenninger kommer på, og at de får se hva eventuelt det som opptatt for dem for gjort noe fornuftig egentlig, med sikring av skolen. Fra siste signal til noe av alarmen. Ja, da det var han rett for en snutt på oss da. Han har også rukket på meget kort tid og gått ned I kjelleren. Her har det vært, vet du. Der var det noe garderobeskap. Brøtte opp et par av dem. Rota I klæren, muligens at det var noe bort av dem. Det visste ikke vi på det tidspunktet der, da. Vi vet jo ikke hvor store verdier som var og hvor de stod fra før, så det blir jo en sak for dem som eier på stedet, og så sjekke gjennom dagen der på hvor mye som stjålet. Jeg får begynne å jobbe med overvåkning og sånn at vi får ut noe derifra. Og da det å begynne å gå gjennom overvåkning på stedet, for å fortest mulig prøve å gi beskrivelse til andre patruller. I tilfellet her så får vi etter hvert fram med overvåkningsbildene. Ja, ta det. Ja, det han, ja. Det han, ja. Det jakken der hadde han på seg sist vi tok den. I løpet av noen få sekunder så kjenner jo igjen hvem han karen er. Og det jo en motorisk innbrudstyv. Den skjelvingen din, hva det for noe? Nei, det jo sånn. Det ikke noe dødskramper. Jeg har funnet ut at jeg nok en som har vært inn her. Få en bil bort på gårde, ja. Sånn er jo viktig å kjenne. Men altså ofte det som skjer I etterkant og sånt, det jo at vi kjører rundt og vi vet jo tilholdsplasser der gjerningsmannen holder til. Og ofte så gjør han ikke bare ett innbrudd I løpet av en kveld. Det fortsetter bare til nye plasser. Den klarer å få bura, han mister snart. Ja, det vi bruker så mye tid på krabaten der.
Det är en kom- det vinner vi förbanna det. Ja, det är en komedi, en grej. Och så på miljonvis han kostar. Ja. Så han funnit det på politiresurser inte överväg va. Det är akkurat det. Det är handlagt för att räcka printet pappret. Ja. Det är akkurat det. Ska se att det går en ny alarm på morgonskvesten och är färdig ännu han vet. Kör ju in från inbrudet på centralbanestationen för att skriva. Men vi sitter och skriver så får vi en ny inbrudsmelding. Då är det en arbetare som uppdagar att det är en person in på en byggeplats i centrum. Utgrupperer der og går inn med hon. Der har vi forhåpninger om at gjerningspersonen fortsatt inn I bygget, I og med at vi på stedet veldig raskt. Vi har jo våre anelser om hvem det da, utifra beskrivelsene. Så har vi en faste person vi tror vi leter etter. Noen dører er låst der også, som vi får prøve å lirke opp med åpningsutstyr. Vi fikk lyktes å få lirka opp den og komme oss inn og søkt der også. Det klart, når vi forlater stedet, så må vi prøve å ha søkt gjennom alt, selv om det låst dør, og gjerningspersonen trodde kanskje ikke å komme seg dit, så vet du aldri. Vi vender jo hele det lokale der også, og bruker mye tid på det. For oss det jo et ukjent område. Vi vet ikke hva som skjer bak den døra eller rundt det hjørnet. Da må han gå inn I alle kroker og klinker, altså, for de kreative når det kommer til gjemmeplasser. Så, og de kommer seg inn på de utroligste plasser, altså. Ja, det sendte minste mann. Det var Helge. Han forsvant jo som en rotte inn gjennom gangene. ja, det mye enklere for meg, vet du, som kan snoke meg inn og krype inn I sånne og lukka. Så vi utfyller hvert andre på det der. Jeg finner jo nesten veldig bekymret for den, for den ble borte litt lenge, synes jeg, men det var ganske lang den hula gangen inne der. Jeg glad for at ikke vi møtte noen inne der. Det kunne blitt en vanskelig situasjon. Du stuper ikke inn I det. Du går inn med en guard, så at du eventuelt beskytter deg. Så han ikke stuper inn I det. Så der går vi gjennom hele bygget, og ja, vi søker gjennom, da, så har søkt dem alt, så må vi bare konstatere igjen at han nok har kommet seg ut før vi kom dit. Så ved at vi var så tett opp det der, og meldingen meldte fra at han så han nesten I det vi runder hjørnet, så det jækla ergelig at han klarer å smette unna så rett på en snuten på oss bokstavlig. Da. Så det en... Katt og mus leker litt rundt det der, kan jeg si. Nei, sånn oppsummert for meg en Thor, så jo det der egentlig ikke natt det skjer noe spesielt mye på, egentlig. Bare litt sånn trivielle oppdrag, kan du si, da. Thank you.
skal komme oss opp på retikken. Ja, det tenker jeg også. Jørgen Frogott, 36 år og har vært I politi siden 2001. Stort sett så har vi kanskje 1-2 nattvakter I snitt I uka. Tradisjonelt sett så skjer det mest på dagvaktene, bortsett fra I helgene. Da selvfølgelig nattevaktene der hvor det veldig mye oppdrag. Jeg har en hund nå som godkjent, og så har jeg en hund som under opplæring. Begge de mine, så jeg har en hjemme og har med på jobb. Bruker arbeidstid til å trene, og jeg bruker arbeidstid til å selvfølgelig vanlig oppdrag. Det en annen patrulje som melder at de forsøker å stanse en bil. Fører av denne bilen velger bare å kjøre videre. Kjører I litt større fart ut av rammen med politiet på hjul. Og på bakgrunnen av dette så kjører vi I retning av ja, der de kjører. Jeg vil bare satse på å komme oss oppover I tilfellandsturien. Ja, det det jeg tenker jeg også. Bare få oss opp. Nå ligger den foran der, så det tre patruller foran oss I hvert fall. I tilfelle hvor det en bil som undrer seg kontroll fra politiet, så prøver man å disponere politipatrullene I forhold til å stenge av alle veier som denne bilen kan kjøre. Vi måtte få instruksjoner fra den bilen som har prøvd å stoppe kjøretøyet, som da dirigerer oss dit de ønsker oss. Ja, for de står ved jernbaneovergangen. Hvem står der borte på stranden nå? Prøv låsen av, da kjører vi opp... Hvorfor skal vi blåse opp på kløpsenga siden? Gamlebrå? Ja, det Gamlebrå åpen nå? Nei, det den faktisk ikke. Men I helgene så det? Forrige gang jeg jobbet natt på mandag, så stod det at det var... Så at vi steller oss på strategiske steder, så prøver vi å få lokka bilen inne på et avgrenset område. Da står Victor 3-0 ved Gamlebrå ned mot Statoil. Skal vi skru av blålysa? Vi velger å stelle oss I et kryss hvor det en del trafikk, og som også ganske strategisk I forhold til det sted denne bilen sist var sett. Vi observerte ikke at han kjørte over Gamlebrua, så hvordan han gjort det etter det, det har vi ikke noe research på. Ikke sett noen her, men en av disse veiene. Fokuset mitt når man står sånn som dette å prøve å forestille seg forskjellige scenarier hvor bilen kan dukke opp, og eventuelt hva man selv ønsker å gjøre. Kan det ha vært en Nissan? Hva? Jeg skal bare sjekke ståret som blir inne her, men kollegaen vår helt sikker at han går inn til ham her. Da kan han hjelpe seg inn her fortsatt. Spiller ikke noen rolle av politi, jeg står her. Bare fortsatt til telefon. Håper ikke vi avbrøt samtalen din. Har vi søkt noen parkeringsplasser og bakhanser og sånt, men vi har ikke sett noe, så... Har den glippet på et eller annet mystisk vis? Ja, det mottatt. Da tror jeg vi slipper opp her vi også, I og med at det en liten stund siden han var her. Ja, ja. Next time. Dette en bil som vi tilfelligvis blir liggende bak, og som vi velger å bare gjøre en vanlig rutinekontroll av. Hallo,
Hallo. Hallo. Har du førekortet? Ja, det har jeg. Så håper det i hvert fall. Ja, nå, ja, det bør jeg håpe nå. Ja. Skjønner du gjerne? Ja, vi kom fra sykehuset nå. Drømmen har kuttet seg, så måtte vi jo... Ja? Nå må vi kutte seg her. Ja, ulykke, eller? Ja, var på fest og er det sånn bursflaske der. Ja. Så da skrittet jeg trappet og flaske og gikk rett inn. Ah, ja. Fikk en sydd, eller? Nei, han skal til Rikshospitalet på mandag. Han har tatt noen nerver og blodår og sånt. Så. Senere og sånt. Senere, ja. Jeg har tatt det skikkelig kutt, da. Mm. Det viser seg at sjåføren av denne bilen er en person jeg har pratet med før også, og som er en hyggelig kar. Og da blir en hyggelig samtale ut av det. Nå får jeg kjeft til skjæringen, og jeg har tatt motorsykkel. Hva er så sykkel her, da? Honda Stebe. Hvilke farger? Hvilke farger? Svart og oransje. Svart og oransje. Hva er registreringsnummeret? Det husker jeg. Jeg bare kjenner det. Skal jeg følge med deg? Ja. Jeg gjør det alt for noe der, og det er ikke noe som er arbeidet som helst. Ja, ja, men kjør pent. Ja, det er også. Vi gjør det, det skal jeg love deg. Ja, fikk vel da. Hvor mange biler vi stopper i løpet av en vakt avhenger veldig av tidspunktet på døgnet. På nattevaktene så hender det at det kanskje er litt flere folk med urent mel i posen som er ute og kjører enn det kanskje er på dagtid. Det å bli stoppet av politiet, det er jo ikke dermed sagt at du har gjort noe gærent. Det er noe vi gjør for å avdekke kriminalitet, og også det at folk kjører i ruspåvirket tilstand. Ja, da. Har alle bildelter på seg? Snart, ja. Ja. Har du vært på byen, eller? Hjemmefest? Ja. Det ser bra ut. Bare han får på seg sikkert stepp tilbake her, så... Hva er det du sier for noe? Ja, det klarer du sikkert. Kjør forsiktig. Ja. Stort sett så møter vi hyggelige folk når vi stopper dem, og da blir det veldig ofte en hyggelig samtale ut av det. Mens vi også får muligheten til å gjøre våre undersøkelser. Hei, mann. Hva må du? Førekort har du på deg? Ja. Prosentvis viser det seg at de fleste vi stopper dem er ingenting gærent med. Og da håper vi at de har fått et positivt møte med politiet. Har du ikke bare skjedd noe, eller? Nei, da, vi bare stopper. Vi må dra videre, vi. Greit, ha bra. Ja, men det mangler et lys bak her. Derfor stopper vi der, skjønner du. Ja. Vi får melding om en innbruddsalarm i et industribygg. Vi kjører raskt til sted. Nok en gang så kjører vi, eller blir vi bedt om å kjøre dit på grunn av at vi er hundepatrulle og har muligheten til å gjøre et sporsøk. Det er viktig å trene på sted. Det er også det jeg gjør med en gang vi kommer dit. Jeg bare tenkte, Erik, når vi kom hit, han som syklet og bare raset etter en av veiene som vi ser, kanskje jeg prater med han. Skal vi finne? I tilfeller hvor det er forholdsvis kort tid siden innbruddet har skjedd, så synes ofte underfører at det er greit at du har patruller rundt som kan presse eventuelt gjerningsperson til å være i ro mens han går spor. Gjerningspersonene har knust ruta og klatret gjennom der, med den følge at de også har klart å skjære seg opp på glassbitene fra vinduet. Eirik, det gjør gud. Bikkja gjør ikke noe... Slår ikke på noe annet enn det som er på grass her etter vekteren, så da tror jeg vi... Ikke legger så veldig mye mer i det. Etter at jeg har gjort et sporoppsøk utenfor det vinduet som er knust, så tar jeg også et lite søk inne i bygget, bare for å være sikker på at det ikke er folk inne i bygget mens vi er der. Samtidig så tar Eirik og begynner å søke etter tekniske spor på stedet. Vi ønsker å se om det er fotavtrykk på stedet. Og da er man nesten avhengig av å kunne ha
mørkt rum med litt skråbelysning på gulvet. Ser du noe her som er sånn åpenbart som tatt, eller? To PC-er, en skriver og en postbok. Å ja, som har fått med seg litt nå. På åstedet så fant vi en del blodspor. Det for mye spor, vet du. For mye? For mye. Det mangler egentlig bare at den skrev seg med besøksboka her nå. 09, det Victor 3-0. I forhold til det innbruddet på Eikhaven, da, så det greit å, for de andre som ute og kjører i natt, greit å ha bak øret. De som har gått inn her, de har nok skjert seg ganske bra. For det til dels mye blod inne i lokalet her. Sånn. Så hvis vi påtreffer noen aktuelle kandidater som har skåret seg nylig, så kan vi ha det bak øret i forhold til dette innbruddet. Ikke sånn som i CSI, at vi har svaret i løpet av 5 minutter. Svaret kan vi få alt fra 3 uker til 5 måneder. Da har vi i hvert fall fått den innenfor også. Hva sier du? Da har vi i hvert fall dokumentert blod innenfor. Mm. Det jo greit å... Bare skrive... Da har vi bilder utenfor, så... Ja. Begynner du å bli fornøyd? Ja, jeg tror det. Mm. Det er så nytt. Vi drar. Da vi utrettet. Yes, sepp. Ha det bra. Ha det bra. Det var bra jobba, Karlsson. Jo, takk skal du ha. Jeg synes det ser, må se fantastisk ut med det munnbindet på meg. Det kan jeg ikke si noe annet. Er det en dårlig dag? Nei, ja, det blei dårlig nå når vi dere kom. Ja, du vil. Har du fødselsdato og navn tilgjengelig på denne gang, så skal jeg prøve det. Hei. Borte ved døra så sitter en person med grå jakke. Kan du ta en litt titt på han? Jeg tror han har fått ut som en annen bord. Han helt rødspunkt egentlig. Og veldig rart vekk. Vi har godt samarbeid med dørvaktene i byen her. Og de er kjent med det at hvis de opplever at noen er... narkotika påvirka, så kan den kontakte oss og så tar vi en nærmere undersøkelse av de personene. Det går bra. Det går bra, vet du. Det kan jeg prate med deg litt her borte. Ja. Går det bra, men? Kjenner du den, eller? Ja, han er god sammen. Han er Åja, oh jeg kranger litt i dag. Ja, vi gjør det, man. Ja, ok. Hva er det du heter for noe? Hva? Hva heter du for noe? Ja. Skal du vite det? For at jeg politi. Ja, nå spør jeg om hva du heter for noe. Jeg heter... Hva sa han da? Vi kom her nå... Så du på den? ...som har gjort nesten 13 år. Ja, men det er ikke deg ute på bakken der inne. Ja, hvorfor det? For at jeg har leidt deg ut. Jo, det kommer 2 politifolk der og skal sjekke min som er bra. Det er en person til som vi skal sjekke inn der som har permisjon og som er drivfull. Når vi er inne på den puben, så kommer vi over en person som vi vet er på har permisjon fra soning. Et av vilkårene når du er på perm fra soning er at du ikke skal drikke alkohol. Og... Her var det ganske åpenbart at han gjorde akkurat det. Du er på permisjon nå. Jeg er på permisjon nå. Ja. Vet du hva vilkårene dine er i forhold til permisjon? Jeg vet ikke. Hva er det? Nå spør jeg, fordi jeg er ikke helt sikker selv. Nei, jeg står innimellom 6 og 11. 6 og 11, ja. Så klokka 11, hvordan ligger han der? Nå har ikke jeg sett på klokka på en stund, men... På plakaten så står det at Rune Rudberg begynner klokka 11. Ja. Ja. Det er et godt utgangspunkt. Edruelighet da? Ja, jeg er noe her. Jeg vet at jeg ikke skal røre alkohol og sånne ting. Ja. Det er ingen som har sett at jeg har drikket alkohol. Er det den du går for nå, eller er det... Skal vi bare si som så er at du har drikket alkohol?
Ja, jeg har tatt meg en øl, ja. Det har jeg. Ja. Hvor lenge har du igjen av soningen, da? Det var nesten et år igjen. Ja, 10 måneder igjen. 10 måneder? Jeg har sett på en treårsdom. Treårsdom, ja. Hva det for da? Jeg sitter... Ja. Jeg vet jo at jeg har dritt meg ut, og ja. det er som det... Brudd på permisjonsvilkåret fører ofte til at det blir en endring i soningsvilkåret. Da har vi bare loggført dette her. Som jeg sa, at jeg oppfatter ikke det som full, men at du har drekket alkohol. Berg fengsel ønsker ikke at vi skal gjøre noe annet med det nå, men sannsynligvis så vil du få en... Konsekvens når jeg kommer ned dit. Ja, det vil jo, ikke sant? Yes, fint. For å lykke til videre. Da fikk jo typen en sjanse. Berg fengsel bare sa at han var ikke velkommen tilbake igjen til der, for det var jo åpen soning. Så han får smekken når han kommer tilbake igjen, og blir sikkert overført til Ringerike eller et eller annet. Det kommer en melding til politiet om at det i Bragnestunnelen i Drammen går en mann. Det er noen som er meldt inn fordi at de sikkert er bekymret for at han går i veien der. Så vi kjører til stedet og kommer over denne mannen. Null i dag, Victor, påtroffet personen i Bragnestunnelen. Dette viser seg å være en person av utenlandsk opprinnelse. Og vi tar med han først i bilen for å få han ut av tunnelen. Og når vi kommer ut av tunnelen, så tar vi en prat med han. Så langt det lar seg gjøre. Address? Address. Hva får du nå? Oslo. Oslo? Oslo. Train or? Det viser seg at denne mannen kun snakker sitt eget språk, og det er ikke et språk som vi er godt skolert i, og det blir en utfordring kommunikasjonsmessig i dette oppdraget. Arbeiden er i Norge? No. Turist. Når jeg prater med folk fra Østeuropa på engelsk, så har jeg fått høre fra kona mi at engelsken min blir veldig lik den engelsken som de fra Østeuropa snakker. You don't know where they live in Drammen. Okay. And this is the center of Drammen. Kjell Drammen. Sorry? Statoil. In Drammen? Drammen, ja. Statoil Drammen? Ja. Ok, det er to Statoil in Drammen. How far is it, you know? Ok. You don't know. Ok. Ok, ok. Ok, ok. But on this map. Ok. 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 No tunnels. You know, the way where we packed, where we picked you up in the tunnel. Skjønner at de har lært meg russisk. Chill. Chill, come on. Taxi. Taxi, money, yes, money. Yeah, han har penger med seg og fremstår ikke som helt overstadig beruset, og han kan ta vare på seg selv. Det blir nok allikevel sånn at vi... uten å ha pratet veldig mye på det samme språket, blir enige om at personen skal hjem og legge av seg. Etter et par øl, så prater du flytende. Så det blir litt, ikke sant? Skal vi kjøre inn, ja? Det er første gang du er ute av bilen i dag, eller? Hjem og sove.
Det skal da, skal love deg. Det skal bli nydelig. Ja da. Nødt til ordet sove, så bare... Hadde jeg fått kommandoen, sov. Og sov. Så hadde det skjedd. Ja. Har du sigge, eller? Nå må kjeft ute. Gi meg 30 år! Før år! Kjeft deg! Åh, ja vel! Det sånn? Åh, oh, ja!